Benjamin Stock, det slutter 1-1 her i Horsens. Hvordan oplever du kampen? Nei, vi kommer godt ut fra start, matcher deres fysikk og setter litt press på dem og skaper noen små sjanser. Og så får vi et mål og kommer godt ut av det fra første omgang. Og i andre omgang så slipper de litt til mye dødballer, får masse innkast imot og mye dødballer og mye trykk mot oss uten at vi slipper til mye sjanser imot. Og det vi som skaper de største sjansene på kontra, og det ergerlig at vi ikke får med oss tre poeng. Hvordan synes du det å møte Horsens, at det jo et meget fysisk hold der spiller på de her dødballsituasjoner? Ja, det var en tøff kamp, masse dueller, og de gjør det de er gode på, og de gjør det godt. Og det er tøft å møte et sånt lag. Jeg synes også vi finner perioder hvor vi straffer dem godt med et godt kontringsspill. Så det er små marginer som gjør at vi ikke får flere mål og tar tre poeng hjem. Altså det mål vi scorer, det er jo faktisk deg der scorer, Benjamin Stokke, i din debutmålet. Altså, hvordan overlever du scoringen der? Nei, det er godt. Jeg får vel ballen på rundt 16 meter og klemmer til, ser det en åpning i hjørnet. Så godt å se den gå inn og godt å ha unnagjort det første målet. Tillykke med scoringen, Benjamin. Takk for det.